Interessen min er klar. Kom da jeg hørte om Drop Dead, som skilte seg helt ut I klesstiler. Og på en måte fikk åpne noen nye dører for hvordan man kan designe klær. Jeg tenkte at jeg ville finne ut om det var like morsomt å lage disse klærne som å ha det oppe I hodet. For jeg fant ut at det var veldig mye type klær jeg ville ha som jeg ikke fant på internett. Som ga meg veldig mye motivasjon til å ville teste ut det. Så da var folkehøyskole veldig riktig for meg med linjene på design og fashion. Opplevelsen av folkehøyskolen veldig bra. Det topp stemning, man føler seg velkommen, ikke noen som presser ut noen andre. Det føles helt fantastisk, selv om ting du ikke trodde du kom til å tørre å gjøre jobb, liksom. Veldig sterk grad av sceneskrekk. Men her så får du applaus uansett hva som skjer, så du føler ikke at du på en måte har feilet, selv om ikke det ikke din sterke side.